kan jeg bruke solbriller. Ja. Til helgen så er det det første løpet i Vestlandsmesterskapet og Rotax-mesterskapet, så det er samme løpet da. Og det er på hjemmebanen i Bergen, så det gleder jeg meg veldig til. Jeg satser på at jeg kommer til å gjøre det bra der. Det er jo veldig tidlig på sesongen, så vi har ikke fått veldig mange treninger, men det er jo hjemmebanen, så det er jo på en måte ikke så veldig mye sånn trening jeg trenger på den banen da. Har du prestert på hjemmebane før? Ja, jeg kjørte NM der i fjor, og det gikk veldig bra. Eller, det gikk først dårlig, så bra. Så jeg startet i siste spor i finalen, og så kom jeg på tredjeplass. Så det gikk veldig bra.